Kommer Lundebakken villig på overlapp. 2-1 igjen. Koven går innover, skyter. Bra skudd, men litt for høyt. Ja, men det var god posisjon å skyte fra. Tør ikke å spille. Det er bra. Det er bra spill. Kommer Borgard, får lagt inn. Og der kommer et skudd fra Dale. Det må vi kalle en sjanse. Det er jo en god sjanse da. Nå kommer Borgard på et løp igjen. Diagonalt, det er bra. Ja. Det må vi få mer. Og stilstås, og så kommer Borgard. Og så må syrskytter vi Borgard. Det er dagens beste utstående sjanse. Det var fint spill. Prøver Ystås. Og kom, oi, for en feberredning. Men det likevel offside. Det nesten sakte på forhånd før han dro flagget. Fordi Ystås var litt for ivrig til å komme frem der. Men det er godt legg. Feberredning også da. Ja, veldig bra. Det er mer genialt trekk enn vi har sett på lenge. Kommer skudd. Og det er bra skudd. Og det er goal. På hel volley. Og det er en dupper inn i venstre kant for Marquez. Han har ikke en nubbsjans på den, det var det skuddet der. Det kommer på en måte liksom fra ingenting. Et drømmetreff fra Åsane-spilleren. På hel volley. På hel volley. På overtid 2-0. Prøver å få tak i Brede her, men han bare vinker meg bort. Og jeg pratet med før kampen, og det er ikke fordi at dere stilte alt for mange spørsmål sist. Det er fordi at han er veldig, veldig skuffet. Ok, det er vi også. Koven. Inn i midten er det 4-3. Der kommer en ring. Der kommer skåringen. Der kommer en heading fra Eritare Dale. Jeg tror det. Og så klarer ikke keeper å få slått den ordentlig vekk. Og den havner i beina til Eritare Dale igjen. Og da sitter ballen i mål. Lundebakken som har kommet seg voldsomt etter de første fin minutene. Ball til Koven. Og videre til og så kan det bli mål igjen, og det blir det! Yes! Da blir det mål! Bra, det har vi like langt. Ja, bra spill. Det begynte med Lundebakken ut på venstre kanten, dessverre. Det er sånn vi vil ha det, ikke det? Ja, det var Notodens beste angrep for dagen, utvilsomt. Kan du... Nå kommer det med mange mann igjen. Men Taylor, du må holde bredda. Kommer et innlegg mot Ystås. Åh, synd! Han fått vridd... En meter til. Ja. Må de se til venstre. Låst er farlig. Og får kommet opp på Hedda, men rett på Marquez. Kommer Lundebakken ut til Koven. En god oppskrift. Går innover denne gangen her. Selv, så skyter han. Bra skudd, men keeper holder. Dale. Og så legger han stikken til Ystås, men Ystås blir vel for sein der. Nei, han klarer det. Får lagt ut igjen til Dale. Går rundt og skyter og skyter ut. Men keeper er god der. Prestige skyter, men det er langt utenfor. De har jo kommet på sånn som den pirken der, og det ene var på kjeften. Og så var det til holding i trøya. Ja. Straffe. Straffe. Det er straffe. Og det er Ystås som Ystås har holdt. Han har, holder armene langt ut fra kroppen Ystås og markerer at han ikke puffer, og så blir han holdt. Det er ganske utrolig av forsvarsspilleren at han holder så lenge. De startet vel omtrent utenfor 16 meter. Se på keeperen da, som er ute og konfererer med spissen sin. Ja, hvilken vei skal jeg slenge med? Det er Borgard Velta som skal være eksekutør. Yes! Og den sitter! Den sitter fra Borgard Velta, og han sørger for at Notodden leder 3-2. Ja, det var en bra. Og det er altså snu 0-2 til 3-2, dessverre. Ja, Brede, de gikk veien. Ja, du hører meg? Ja, vi hører deg. Ja, jeg er helt enig. Fy faen, altså, det er lenge siden. Jeg beklager at jeg var litt ufin i pausehjemmer, men jeg var så eitrans forbanna at det går an og lavere og kålere til sånn som vi gjør. Vi er jo faen ikke med i hele tatt når matchen begynner, og det irriterer meg grenseløst at vi skal komme under gang på gang. Vi må liksom gå litt, vi må stikke fingrene i jorda her og tro hvis det her går av seg selv, så tar de fullstendig feil, altså. Ja. Så jeg var myktig forbanna i pausen. Men det er du ikke nå. Nei, nå er jeg litt da. Nå er jeg sliten. Men du, er det sånn at spillerne tenker, Åsane taper to første kampene,
ligger på bånd och så kommer notan och hemma ska vi göra det här enkelt och grejt. Ja, inte sånt att det är liksom sånt att du tror att allt går av sig själv på hemmabane. Här liksom här är det fin bana, här ska vi spela fotboll, här ska vi underhålla och sånting, men alltså det är sån här i den divisionen här alltså. Vi måste vara på hela tiden och det är ingenting du får något gratis etat. Var det här en vecka som de tar med sig vidare i serien? Ja, det är helt säker på vi gör. Till på hemmabane så är det här en vecka alltså helt klart. Men jag är väldigt förnöjd att vi klarade att komma in och det är bra moral i laget och jag är jättenöjd med. Jag syns Borga Velta gör en väldigt god kamp på mittbanan idag. Vad syns du? Ja, Borgar är stabil och god på mitten här. Det är inte så mycket du ser, men han gör en, som du säger, han löper mycket, han gör en väldigt god jobb, inte minst Stefan sitt, syns jag. Mm. Och så kommer Lundebakken som du är rimligt förbannad på i första omgången, han spelar sig upp. Det är helt enig. Det är helt enig. Han spelar två olika omgångar. Ja. Jag hållt på nästan att ta ut i pausen, men han fick låta stå och han rätt upp mycket i andra gången. Ja. Men då vad vill du säga om nästa kamp? Nej, det ska vi över fjällen igen då, så det blir slitekamp igen, det vet du. Nu ska jag se Nes Otra imorgon. De ska spela mot Asker, så får jag ta. Men vi ska förbereda oss gott en uka som kommer nu, så ska vi vara kanske ända bättre förberett till bortekampen nu vi var sist. Då önskar vi Nils Sverre bara lycke till. Lycke till, Brede. Ja. Tusen tack för det. Okej, okay, hej.